Det er jo en veldig stor dag i dag, fordi jeg skal ta med Andreas i synagogen for første gang. Og det gleder vi oss veldig til begge to. Jeg har alltid ønsket meg en jødisk mann, og det er dessverre ikke Andreas. Men han har sagt at han er villig til å gjøre alt for å få være med meg. Det er jo masse regler og ulike ting som ikke hadde fungert hvis han hadde en annen tro. Nå kommer vi til å være veldig liberale på det da, så det blir jo ikke liksom... Vi skal følge reglene. Ja, men liksom, det er jo hele opplegget. Ja, men altså det blir... Ja. Hei, hei. Hei, shalom. Hei. Hei. Andreas. Hyggelig. Hyggelig. Andreas, du må skjønne at overgangen til jødedommen ikke bare er enkel. Du må jo slippe en del gamle tradisjoner som du har hatt. Som hva da? Du kan ikke feire jul, for eksempel. Er du 100% dedikert til å konvertere til jødedommen? Ja, det er han. Det er du. Ja. Du vet at du må omskjæres. Og som du sikkert skjønner, så går alle... Du ser jo her, dette er på hebraisk. Alt vi synger og alt som skjer i synagogen er på hebraisk. Lechem beshava bechamaim shom ahal kov baruch. Lech. Åh, dette kjenner jeg kommer til å ta litt tid. Ikke sant, det er den h-en hele tiden. Ja, ja. Tenk at du har slim i halsen, liksom. Chad. Det er veldig greit. Adon dolam, asher malam, beterem kol, yetzir nivra, veit nasa. Altså, det er veldig sånn lett melodi å huske. Mm. Ja, hører du på Gaga nok, så lærer du deg jo sangen hennes. Blir jo det samme her også. Hvis den får ra, ra, la, la, så synger du barokata. Altså, jeg vet ikke. Det var flott da. Andreas, vi trenger å ta en litt sånn dypere samtale, du og jeg. Lørdag, kunne det passet for deg? Lørdag passer litt dårlig, for da skal jeg i bryllupet til søsteren min. Hun gifter seg kirkelig? Ja, i Lilleborg kirke. Ja, så som ortodox jøde så ser vi jo helst at ikke du besøker andre religiøse hus. Cecilia, får jeg to ord med deg? Oh. Andreas, Andreas. Altså, hva er dette her for noe? Nei, men det er jo litt av opplegget. Altså, sier du at jeg ikke kan være med i søsteren min bryllup bare fordi du vil at jeg skal bli jøde? Ja, eller det er jo på en måte... Åja, altså, du droppet bare å nevne dette her da, bare sånn at jeg skulle bli overtalt til dette her? Ja, eller jeg vet ikke... Fy faen, Cecilia, dette gidder jeg ikke, altså. Nei. Cecilia, drit i det. Gå vekk. Andreas!